Hei, liksom. Velkommen, liksom, til en ny episode, liksom, med Ludvig, liksom, som spiller, liksom, Super Mario, liksom. Galaxy, liksom. Ikke Sunshine, liksom, men bare Galaxy, liksom. Det var bare på liksom, da. Så, det var ikke på ekte. Bowser's Dark Matter Plant. Tør vi dette, da? Tør vi dette? Spør jeg meg selv. Nei, vi gjør ikke det. Men vi skal! Vi skal bare tvinne oss gjennom her, selv om vi ikke tør. Det er sammen med å komme over frykten her, vet du. Så nå skal vi gi oss på. Damn. Dette er avanserte greier. Yeah, we're just flying, liksom. Nå slutter vi liksom. Sier liksom veldig mye. Å, det er den kule sangen igjen! Det er så epic sang. Jeg elsker sangen der. Damn. Hadde vi en ny til sangen, og så bare ble jeg påkjørt av en plattform? What? Vi er tilbake med den kule sangen. Yay. This is so nice. I like this song very good. Åh, det er så bra sang. Ikke treffe denne plattformen. Hvor skal jeg? Hva for noe? Nå hopper jeg dit. Shit, jeg må tenke så jækla mye på denne banen her. Ja, dette her skal gå da. Det skal gå. Når han kommer tilbake, så skal jeg prøve på nytt. Kommer han ikke tilbake igjen da? Nei. Selvfølgelig gjør du den ikke det, vet du. Ikke sant at vi må prøve helt på nytt nå. Nei, nei. Skal gå. Oi. Ok. Så rar styring når det blir litt sånn snudd vei på. Det blir liksom helt annerledes, liksom. Nei, nå må jeg slutte å si liksom, liksom. Det er så sjeldent å høre på at folk sier liksom hele tiden. Ok, nå. Oi, hva skjedde der? Så var det bare jeg, eller satt jeg meg fast der i et sekund? Shit, det der var faktisk close one, liksom. Nå må jeg slutte å si liksom, da er vi liksom, liksom. Oh, what? Hva skjer nå? Hæ? Hva er det der for noe maling? Etsende maling, ja. Ok, greit. Jeg burde kanskje skjønt at jeg hadde etsa opp hvis jeg kom i kontakt med det. Dumme, lyseblå flekkene. Vet du aldri når du kommer opp en gang? Ok. Ja, du ser sånn tiny, tiny, tiny blått. Ja. Veldig svart blå farge der. Der kommer plattformen her. Kanskje det er det samme plattformen her og nå. This is no good for me. Hva er det for noe olje egentlig? Hæ? Var det plattformen der? Så jeg virkelig ikke den? Hæ? Jeg tror jeg må sjekke synet mitt. Ellers er det her juks. Tror jeg er juks. Selvfølgelig er det juks. Ludvig må ikke sjekke synet sitt. Dette er bare teit. Hva liksom tenker du med, ja? Så skal jeg liksom sjekke synet mitt, bare fordi at den platten må bare magisk spawne foran meg. Nei, nei, nei. Kom med denne plattformen. Skjer nå. Nå må jeg være litt mer på vakt, for hvis jeg dør nå, så tror jeg jeg dør. Da dør jeg. Åh, så er jeg liksom igjen. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sagt liksom igjennom denne episoden, men det er en god del. Åh, skal jeg gå opp i taket? Åh, så rart å styre.
greit. Ja, han er normal igjen. Normal vei, altså. Hvor sitt hjemme han er? Dette er Jesus sitt kors. Det er her han ble hengt, liksom. Og han også er liksom igjen. Å, herregud, nå må jeg gi meg å si, liksom. Jesus! Jesus! Nei! Å, damn. Det var nesten. Ja. Over. Nei! Så bommer jeg på den dumme L-en. Hva var det en L egentlig? Hvis det kunne en L for Luigi eller for Ludvig. Det er for Ludvig, det er for Ludvig. Jeg er so meant to be in this game. Jeg tror jeg var planlagt. Det var planlagt at jeg skulle få mitt navn på dette spillet. Dumme Jesuskorset da. Der har vi det, dumme korset. Ingen liker det korset, liksom. Og så er jeg liksom igjen. Seriøst, jeg mener det ikke engang. Jeg prøver å ikke si det. Men, ja, det skjer liksom automatisk. Og så skjer det liksom automatisk, så... Ja. Ja. Bare la oss på at du ikke hører de liksomene mine, for det blir sikkert veldig irriterende. Å høre på meg si liksom. I hvert fall hvis du legger merke til det, og noe som jeg har fått deg til å legge merke til det, så er det jo... Ja. Sikkert ikke noe særlig gøy. Skyter jeg meg opp! Åh. Vi greide det da. Oi. Penger. Bare for å redde han, så får jeg trapper. Det er bra. That's a great deal. Thanks a lot. Take those dares. Nå tror jeg vi kommer til bossen. Ser liksom det Bowser-merket er liksom... Her skal jeg hoppe ned! Akkurat her! It's you! Det er deg, jeg må ha litt mørkere stemme. That's it, Mario! I'm gonna stamp you in the space pits! Du hører at han der er farlig. Shit, altså. Nei, jeg tør ikke! Jeg tør ikke! Jeg tør ikke den bossen da! Bowser virka så skummel. Kos deg med flammen. Det var en veldig epik sang. Bam! Nei, jeg bomma! Der skje! Få Grand Slam tilbake! Ok, jeg følte at det ble litt sånn epik. Nå, kan du splitte flammer du er? Litt sånn show-off. Kan jeg også, hvis jeg bare spiser en jævla plante. Nei, jeg må ikke tro at jeg er kuba fordi du kan spinne. Jeg kan også spinne. Så dere det, eller? Bowser har moves, ass. Der brant den seg. Stakkar. Går det bra? Går det bra, Bowser? Stakkar lille skilpa, da. Det. Hvor mange liv har han igjen nå? Ett? Ja, det er tre liv, selvfølgelig. This is a Mario game after all. En, to, tre, fire ganger hoppet han. Fem, eller? Ja. Fire eller fem ganger hoppet han. Ah, blant den seg igjen nå. Stakkar. Ikke vise litt medfølelse, Mario. Det er jo rett og slett slemt. Hva er det der for noe? Å, fikk den slukka den da. Og da spruter du flammer med en gang. Hva er det for noe? Gå og legg deg, bossy. Ja da, Bowser, du er så kul, så slapp av nå.
søren. Hvor kom han der oppe? Jeg skjønner virkelig ikke løpemønstret hans. Nå løper han i den retningen, så kan han komme her. Men nei, han kommer her oppe nå. What? Jeg tror jeg gjenter ikke da som Bowser sjekker, altså. Han løper i hvert fall ikke rett frem. Det kan umulig gjøre. Nei, jeg brant driten ut av meg. Ikke sant at jeg feiler på den. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig måtte jeg feile. Verden hater meg. Nesten. Bortsett fra mine abonnenter, de elsker meg. Og det er jeg glad for. Yeah, we got 6 lives now. Biatch. Tenk selv da, liksom. Ok, nå skal jeg knuse Bowser, altså hvis ikke jeg knuser han nå, så skal jeg liksom... Nå så er jeg liksom igjen! Åh, nå er jeg dritt lei at jeg sier liksom... Kan noen bare fjerne liksom fra hodet mitt, sånn at ikke jeg kan det ordet? Takk! Så er det noe leker sånn kul igjen. Bare jeg kan hoppe og få sånn bølgebyr, kan bli det, eller... Men vet du hva man sier? Det er fordi at du er fet. Bare derfor. Sånn. Stakkars skilpadda. Nå. Synes litt synd på den, ja. Nå har jeg egentlig ikke gjort noe galt. Tar den det, ja. Ville bare... Kidnapping er lov i Russland. Tror jeg. Alt er lov i Russland, så hvorfor ikke? Nei, kanskje ikke kidnapping. Det er litt... Russland er et veldig fucka land nå. Det skal sies. Ikke sånn... Ikke sånn der... Altså, Norge, kan du si. Men ja, det er ikke fucka heller da, men det er... Jo, det er fucka. Det er faktisk fucka. Jeg mener ikke å disse noe som er fra Russland og sånn, men akkurat landet er kanskje så stabilt, er det jeg prøver å si. Hopp, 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 hopp. Jeg prøver på noen låser, prøver å show off litt, bare ja, nye mus. Der. Der tok vi en, tror jeg. Ja, ja, der falt den, vet du. You has fallen. Ny boss. Wahaha. Not bad, I guess. I choose the right guy to be my arch enemy. At least you always put on a fight. But it's too bad for you, because my master plan is almost complete. Tough luck, Mario. Så bare teleporterer han seg vekk. Men så fikk vi en ny Grand Star, så det er jo verdt det. La meg få en Grand Star nå. Bare kaster det stjerna opp i lufta, er det så teit? Men ja, vi fikk en i hvert fall, så det er det som teller. Det har liksom gått et kvarter allerede, og vi har vel bare tre med bossen denne episoden, ikke det? Shit. Jeg har brukt lang tid på det. Nå har vi vel alle grindstone som vi trenger, tror jeg. Tror det er sånn at vi har alle vi trenger nå. Vi får se hva hun, hva heter hun? Rosalina, er det det hun heter? Rosette. Nei, jeg husker virkelig hva hun heter. Skjæringa. You got a star, darkness on the horizon, Bowser's dark matter plan. Nice, you just got a new galaxy. 4-9, faktisk. We have ascertained the location of your special one. Please take a look at the circle by your feet. Nå.
That number represents the star power you need to reach the center of the universe. That number will decrease with each pulsar you recover. And when it reaches zero, the Comet Observatory will regain full power and fly as a starship again. And then we will be able to reach the center of the universe. Ok, det er litt kult. Så vi mangler 13 stjerner. Og de 13 stjernene skal vi begynne å samle i neste episode. Men tusen hjertelig takk for at du har sett på denne episoden her. Så ses vi neste gang. Ha det bra!